Han er voldtektsmann. Hei, hei. Jeg skal nå sminke meg til juleballet, ikke? Så jeg trenger å ta på litt foundation. For jeg har på meg gårsdagens festsmink. Og trenger vi sminkfjerner? Nei, vi trenger det ikke. Først så tar du den her. Fin kladd med oransje foundation. Klar til juleballet. Dekk over de positive ringene. Tar og gnir det ut sånn. Gnir det over alt. Trenger masse foundation. Over musenesa da. Og over alt rundt øynene. Så trøtt ut rundt øynene, ikke? Åh, herlig med oransje foundation. Gnir ut trynet. Fin og oransje. Jeg har så mørke ringer, ikke? Så jeg får ikke alt vekk, ikke? Jeg tror det ser bra ut nå, ikke? Jeg tror det. Og så har jeg noen rynker i trynet. Fine rynker. Jeg må få fram de rynkene, ikke? Jeg må få fram rynkene. Få fram rynkene. Der tar du den her. Isadora Glossy Eyeliner. Fra Isadora. Så tar du panna opp sånn der. Fine rynker. Over hele panna. Fine rynker. Kan du se rynkene også? Se rynkene. Opp og ned, opp og ned. Fine rynker. Jeg har fortsatt litt sånn oransje foundation. Så tar du et fint papir, nærmeste papiret du ser. For håpentligvis er det farsine regninger til limousinen, til bollet. Jeg får litt vekk, ikke? Så tar du, finner frem en rød leppestift. Helst mamma sin lipgloss fra Dior. Så tar du leppestiften og gnir er hele leppa. Nice and smooth. Fine røde leppa. Fine leppa til en juleboll, ikke? Helst litt utenfor. Fine leppa. Store leppa. Og har du ikke så store leppa, ikke? Så tar du bare lipglossen, kline over hele leppa, utover hele. Nice and smooth, fine leppa. Sitter der, ser deilig ut. Og så trenger jeg å få fram øynene mine. De ser helt bortgjemt ut i all oransje foundation. Du kan ikke se at den er så oransje, men den er oransje, skjønner du. Så tar du litt Isadora Waterproof Glossy Eyeliner. Tar du streke over hele øya. Fin stripe der, ikke? Få frem øynene nå. Ja, du får frem øynene. Så tar du streke under øynene. Under øynene, nice and smooth. Under øynene, og kanskje litt katteøya, ut på siden. Nice and smooth. Røde lippeglossen, skal ta på litt mer. Lippgloss, fine lapper. Trønder, ikke? Jeg er trønder. Litt ut på siden, kanskje. Ja. Så trenger du litt mer, sånn her foundation. Nice and orange. Forstår du det? Det skal være nice and orange.
fin oransje i kinnene. Kladde på. Masse kladd. Fullt av kladd. Så, finn fram pappas regninger til limon. Tørka deg på fingrene. Ikke bruk papper. Bruk ark. Fine ark. Pappas regninger. Forstår du det nå? Og rett før du skal gå, så trenger du diadem. Men jeg vet ikke hvordan diadem jeg skal ta på, så jeg tror jeg må ta begge. Først tar jeg den her, setter litt på hodet, skjevt og skrått, skal være wow, beautiful. Sett nå den andre, den veien, sånn at begge synes. Ser du det nå? Begge diademene på plass. Så trenger du litt maskara. Maskara, ja. Du trenger maskara i kinnene. Fine røde prikker. Fine, jeg mente svarte. Fine svarte prikker i kinnene. Nice and smooth. Så, helt til slutt, trenger du litt concealer. Nice and smooth. Tar en fin kladd med concealer. Tar, gni dem under øynene. Nice and smooth. Under øynene. Skal virkelig synes. Foundation, har jeg skille nå? Jeg håper jeg skille. Det skille. Det er det viktigste. Skille. Trenger noe skille. Nice and smooth. Litt på haka. Så, nå er jeg klar til å gå på jordballet. I fleecegenser og greier. Så, have a nice evening. Compare brand new to all the other chicks out here, but I know what you are.